I dag har vi redningsteknisk dag for bachelor I paramedisin. Vi skal øve på enkle redningsteknikker og prinsipper som vi bruker ut I tjenesten vår. Så det gøy. En viktig ting som jeg nevnte der. Altså før du alltid før du tester, ja, ta en sånn funksjonstest og se om ting fungerer sånn som man tenker. Right, nå skjønner du at man begynner å henge penger på tavlene. Yes. Right. Ja. Snakker. Hva regner jeg av? Hvis du vil prøve nå, så hvis du går helt ned til kanten da. Ja. Står du helt på kanten, og så på en måte så, hvis du bare mater et tall, så vil du se det som... Hei! Ikke sant? Og det måten vi kaster da, det at vi tar også, bruker hånda, og så piler vi over, sant? Kan dere slå I hjul? Ja. Ja, flott. Det kan ikke jeg, men da kan du sikkert kaste deg. Over, og så her. Gå litt klar for meg. Pasientens alder og hans sammen. Men altså, bare sånn. Det var kjernekluden. Det var kjernekluden, ja. Og så var det den der, ja. Ja. Sånn. Så kan du gå ned. Sånn, ja. Ta et tag. Begge to. Og stemme litt. Jeg henger fast.